tilkallelse ned fra plata. Denne ledelsen ble overtatt av Fredrik Oliver Kust. Og så er det uheldig Markus Hetta som blir ligget ned i stillingen. Det er fortsatt å bli med kursen fra Stavgang som er noen medvirkende foran Fredrik Håvard fra Norge og Solavet, som kommer Linus Rundsson, kjører bra opp der og er oppe på den andre foran nummer 39 Nils Christian Østerby. Det er også en helt annen tid som har vært uheldig.